Her har vi altså da top of the class, V6, årsmodell 2000. Det spesielle med disse sabene her, blir jo stort sett laget for amerikanske markeder. Så de har jo kylning i setene, etter slik som det var i stridsflugplanene, ikke sant? Det tekniske med denne, den har altså 24 ventiler, multipoint innsprøytning, turbokompressor, 200 hester, 0-80 på 80 sekunder, toppfart 235 kilometer. En veldig avansert radionavigasjon, som er en ganske stor skjerm. Og du ser det er lyst skinn, automat, og denne heter altså Griffin. Det er den beste, eller top of the class.